God morgen. Jeg skal snart ut av senga. Jeg må spise litt frokost og skal sminke meg og sånn. Dette her er masken jeg bruker. Og den er fra Dr. Jart, eller hva man sier det. Og jeg tror det er sånn Korean skincare. Sorry, de lager litt sånn kaffe på utsida og sånn, hvis det bråker litt. Men den er for covers blemish and improves the tone of skin and texture. Så ja, den her funker seriøst så bra, fordi at liksom, før så ikke jeg så mye tro på sheet masks og sånn, men den her makes wonders, så. Kan anbefales! Au, au, au. Nå sminker vi ferdig. Kan vi ta et moment for den nye Fenty lipglossen? Vet du noe sånn Diamond Milk eller noe sånn? Åh ja. I love it. Og spesielt når jeg er så bleik, fordi jeg bare visner helt. Så må jeg ha noe litt lysere på leppene, for liksom ikke bare... Ja. Ok, så dette her er første antrekksalternativ, og jeg vet ikke helt hva jeg synes med den genseren, fordi at den blir sånn klumpete, så det ser litt sånn weird ut. Men det er bare sånn tynne stoppebukser, og så dette her kjørtet, som koster 150 kroner på Topshop. Yay! Åja, jeg har bare sett prislappet på. Men ja, jeg tror faktisk jeg skal bytte til en bukse. See you! Jeg bytta til den her, som er mamma sin fra Gina. Ups. Bradley Melville bukser. Som er sånn korte, funky. De glinser. Og det er Lena igjen. Nå skal vi gå til å spise. Og vi skal spise på en tapas restaurant som heter Le Monde. Eller, heter den Le Monde? Le Monde? Le Monde? Le Monde? Oh my god, Le Monde. Le Monde. Vi skal på tapas. Ok, og så etter det så skal vi bake noe. Jeg hadde egentlig tenkt å foreslå at vi kunne bake bananbrød. Jo, eller vi kan egentlig det, men I don't know. Liker du banan? Ja. Veldig godt. Du liker banan godt? Ja. Og liker du sånn typisk sånn konsistensen til krydderkake? Ja, det er jo bare kake. Da lager vi bananbrød. Ja, så lenge jeg vinner selv. Ja, hun er helt sånn vegan life. Jeg føler vi kanskje minner om Starbucks, fordi jeg vil være... Oh my god, det er Starbucks i Kristiansand! Og jeg vil være litt sånn fall ratchet. Har de pumpkin spice her? Det er derfor det er det vi skal. Kan vi kjøpe en pumpkin spice her? Ja, vi skal det! Her! Åja, det funker jo ikke. Sånn! Sånn! We have it! Det er sånn 20 meter! For vi var ofte... Dødvit. Jeg er så redd for at kameraet skal velte. Ja, men det er allerede veltet 30 ganger, så... Wow, this is going bumpy. Klokka er nå 2:15, og vi skulle egentlig liksom møtes på restauranten klokka 2. Så dette går veldig fint. Wow! Synes vi var fine. Nå skal vi gå og spise nå. Kan vi ta et øyeblikk for det faktumet at jeg bor 20 meter under restauranten, og at vi tok en kjøretur nå, bare for litt variasjon i vloggen. Altså... Ja, takk, det var momenten min. Ok, nå kjører vi tilbake til der jeg bor, for å parkere, og så går vi ut og spiser. Great! Yeah. Yeah. Food. ASMR. Eller mukbang. Dette er mukbang. Det er litt ekkelig. Hva hvis det er jalapeno og du bare dør? Men jeg tror det er sterk mat. Åja, ok. Hvor har du kanelbolle? Ok, så takk så... Rumpen min er liksom rett i været. Jeg har det. Vi
Vi har kjøpt kaffe. Love me some fall mood. Det var fint når du så ut vinduet, sånn at så du litt opp. We're done taking photos. Jeg kan ikke synge mer, fordi jeg vil ikke bli copyrightet. Eller hva det heter, vet ikke. Men ja, hashtag so sad. Jeg har tatt litt, eller jeg har tatt en Instagram-selfie. Her. Instagram min står her, og den er sånn i boksen, sier vi. Oh my god, det ser så spooky og mørkt der. I love it. Jeg skal på en jentekveld snart, og det er liksom ikke så mye å vlogge. Så jeg tror egentlig jeg tar og avslutter vloggen her. Og jeg kommer faktisk ikke over. Oh my god, it's like really Halloween now. Love. Men ja, tusen takk for at akkurat du så på denne videoen. Hvis du likte den, så må du gjerne gi en like, kommentere og abonnere. Og så ses vi i neste video.